Jeg ønsker ikke at han ferande har tørv av for ur Tórshavnar kommune. Tórshavnar kommuna hever åra ein nýggjan ferravinnepolitikk som skal tryggja betre tjenastu til ferrafolk og at meira liggur etter i havnene. Vi tar en fantastisk kommune, vi har en rikvi av opplevingen. Vi kunne, en ferande kan bære ferra i hya, han kan ferra alle mentner til i byen, og vi tar et øyelig rukt matstove og kafé og barløy i Tórshavnar kommune. Ferravinnepolitikkeren hever avsett 23 og i tøkjelig avtøk som skulle setast i versk. Men skal ferravinnepolitikkeren etnast, så nøyot å gjøre et saunande brand for Tórshavnar kommune, ein samleika i ferravinnehøpet. Altså, det å finne en rejan tråd. Hva det lukka som noe ta særlige og ta unika vi komme til Tórshavn, og hvordan hanga tingene sammen. Det vil si at ta ferrafolkene suttja kanskje en løsning for Tórshavn kommune, så kjenner det seg atter. Og ta det så komme til Tórshavn, så suttja det, ja, men det akkurat sånn som vi opplevde det av til i svaløsningene. Tui skal vi se Tórshavn og i større mån vendast mot ferravinnene. Denter skal leggjast av menning, kunning, marknavarføring og tjenestå til ferrafolk. Vi vil gjerne renna sinne framafyrir og skipa vidskiftene, sånn at de som kommer til ferger, vet akkurat hva de ikke kunne gjøre. Og til første stedet her brøytingar skulle mestjast vil ut i reine, her skjer han ikke ferrafolk vidtja. Her har vi troblaget vi tog at ferrande har ikke viring for at folk byggvar. Det halda seriøst at det et saun, og vi ikke at folk byggvar. At skipa det så løsner at det kommer ut, så vet du akkurat hva skal genga, og tar guiden som vet akkurat hva det skulle gjøre, og at folk som kommer vidtja ut der skulle vira til at folk byggvar ut. Så det er et av første avtag vi gjør og i ferravinnepolitikken. Ferravinnepolitikkeren til Tórshavnar kommune kan lesas av torshavn.fo.